er denne siden av. Unnskyld, er det du som eier denne boka her, eller? Nei, jeg har den samme i skapet, Mathias. Nei, du, unnskyld. Er det du som eier denne boka her? Nei, min ligger i skapet her. Det jeg helt sikker på. Ok. Ja. Er denne boken din, eller? Nei, det så ikke noen annen her. Faen! Hva var det? Det er jo norskboken min.